Jeg kunne godt tenkt meg spurt nå da, Bjarne. Ja. Vi får prøve bare prate litt, prøve å prate litt høyt. Mm. Det vi kan ta hvalfangsten. Hvordan begynte du, og så kom du inn i forbindelse med hvalfangsten? Hva det som gjorde at du... Nei, det, jeg hadde jo vært ute som maskingutt og ble en fruktbåt. Fordi at i 1945, da var det jo bare tre norske kokere igjen, av 13 som gikk ut i 39. Eller gikk ut, ikke alle gikk ut da, det var jo det, noen som lå igjen som tyskerne tok og sånt nå. Men det var i hvert fall 9, tror jeg, som var ned på vei på feltet, 39. Og de var jo nesten hjemme. Det var jo mai, de kom hjem. Vi kom hjem da, kan du si, enda mye tid. Men da var jo de nesten hjemme, også 9. april, så måtte de gjøre vennreis. Den som var nærmest hjemme, den tror jeg var i Kanada. Mm. Og da ble det jo det der, og da var det tre kokerier igjen. I 1945, som kunne gå ut. Det var Torshammer. Og så var det Rosten. Og så var det Sudrøy. De tre av de gamle kokeriene var igjen. Riktig. Flere var jo på nybygg. Ja. Og det var jo Norval, det de hadde vel begynt med under krigen. Og jeg har mistanke om at Kosmos 3 også er. Mm. Hvorfor Jare, han hadde litt anledning til å reise bort til gods i Sverige. Mm. Men at da han lå i forhandlinger med Göteborg, i Götaverken, det tror jeg helt sikkert. Mm. Og for det var jo tre kokere, som sagt, i 45, og det var jo bare 30 hvalbåter. Og jeg var i messeguttalderen, og 30 messegutter. Det var fort gjort å få tak i, når ingen hadde kommet ut i 5 år av messeguttene. De sluttet folkeskolen og dro som messegutter. Mm. Så det var ikke jobb her å få. Da måtte du, jeg hadde vel fått, hadde jeg vært litt ivrigere. Men da jeg begynte å, liksom, å skulle leite etter det der, så var det ikke jobb her. Men så kom Tornes til Tordal, den fruktbåten. Den ble Skibeli, hadde de en båt som ble senka, og der var en tysk båt. Og den ble da, hette Asnes først da, men den ble da avertert etter folk. Og da hadde jeg hørt så mye om de guttene som hadde kommet hjem i 1945-46. Og fint det var å være ute til sjøs, så eventyrlysten på meg også begynte. Så begynte jeg i 46, men da var det ikke båt å få, jobb å få. Så jeg dro ut som maskingutt ombord i Tornes, og var der til den ble solgt. Og da jeg kom hjem da på vinteren, så basket jeg meg på at jeg kunne fått smørejobb, husker jeg, ombord i Tornes. Men den tok jeg ikke, fordi at jeg ville på hvalfangst. Så tidlig på våren eller da, så meldte jeg meg som hvalfanger i 1947. Og var med da kom Torshavet nemlig. Det var Tordal som familien min tilhørte. Jeg hadde en onkel som er Hjalmar Bråvold, bror og far. Han var bestyrer, så var det å gå til onkel da, og spørre for jobb. Og det fikk jeg. Så var jeg med i nybygg. Da fikk jeg nybygg til, som Storm Larsen, Ivar Storm Larsen skulle ha. Og den Torgrim. Og den kom jeg ombord i, og da reiste jeg på hvalfangst. Mm. Men så var jeg først i England da, og hentet han, det er jo middelsbro, det er Schmidt-dokker. Schmidt-dokk, de har jo bygd 42% av alle hvalfangerflåten i verden. De. Ja da, de har vært utrolig de, de har en merittliste de, gitt. Ja visst, har du 5 sesonger på hvalfangst, på hvalbåt, så har du helt sikkert vært ombord i en Schmidt-dokker. Ja, ikke sant. Og det var det vekselsen også ville ha. Hvorfor han var såpass historisk at han visste at Schmidt-dokk, det var båtene. Det var ikke at det var Sandfjordsbåt, det hadde ikke noe interesse. Men at det var en Schmidt-dokker, var det han ville ha. Nettopp. Det vet jeg. Mm. Og derfor er jo Salt Nectar en Schmidt-dokker. Men nok av det, da jeg dro til hvalfangst, var det først i England. Men der gikk det jo en båt ut, fakta, ja, du må 2 i måneden. Ja.
Det gikk jo sånn på løpende bånd, det der. Ja, da, de gjorde ikke, det var jo tusenvis av mann på deres Smith-tok, ja. Ja, som jobbet på valbåtene. Ja, da, vi ser jo på listene, der har vi jo byggenummer på over 1000 og 1030. Og... Yes. Så det Den er der, 1248 vel, den er som ligger der, men ja. den jeg var på, den var jo i 47, så den var jo noen år i forveien. Men det var en trippel det også, altså. Mm. Det ble jo Fredrikstad dampmotor etterpå der jeg fikk noen mer hestekrefter. 1800 hestekrefter. Mm. Men vi dro nå, da dro jeg på valfangst. Kom ned til Smith-tok, ja. Kom ned der, så hadde akkurat Torbjørn gått ifra der nede. Da hadde de ligget der i noen dager. Men vi lå jo fakta i England, jeg tror nesten i 3 uker. Ja, og så virka verst. Var det organisert, eller var det mye rot og møkket og bare... Ja, ærlig talt, det var vel ikke sånn det var på Framnes. De der folka der, uansett hva de jobbet med, så gikk det jo i slips. Åja. Ja, de der der, ja. Og så hadde kjeldres utenpå der. Ok, riktig. Short og slips. Og der i det kølefyrt landet der, så var jo de snipperne var jo svarte de. Ja, ja. Det husker jeg. Ja. Men, nei, vi bodde på sjømannshjem og hadde det veldig fint. Vi spilte billiard og krybb. Ja. Krybb, det var jo det som var spillingen etter krigen. Det var jo krybbrett ombord i hver eneste valbåt, så hadde vi spillet krybb. Det var jo det var. Det tror jeg ikke er noen som gjør i dag. Nei, det tror ikke jeg heller. Så ja. Jeg har krybret hjemme, nei, men det er nok av det, det var det det var. Og så var det en som heter Bjarne Hansen, fra han som ble sturt på Torshave til slutt, tror jeg. En Torshave, eller, ja, tror jeg Torshave. Han var med hammeren. Han var sturten, jækla snill mann. Liten. Sønnen hans sin, Harald, han ble prøveskyttet en gang siden i verden. Jeg tror ikke han skjøyt, men sønnen, jeg husker godt han. Det var fint, det var veldig moro, det er det. Ja. Og det var da vi gikk helt inn til iskanten, vet du. Der lå den blåvaren, den store blåvaren. Vi tok jo en på 92 fot. Men da hadde Bassberg tatt, han var på Torbryn. De to kjempet i teten, han med to nye båter. Og da hadde Bassberg en på 95 fot. Og det er skønt. Og det er en anserlig lengde. Ja, det er... Det blir jo 233 meter. Nei, jeg husker den der som vi tok og var veldig omgjørt av de største, vet du. Ja da. En blå var jo to finnål. Siden ble det jo 6 seivål, så det ble jo en anserlig størrelse der. Ja, fy søren. Ja, det var veldig gøy. Veldig, jeg var mye oppe i Tønna, vi var jo mønstret mess, byss, lugargutt, skråstrekk, dekksgutt. Det sto det ikke i kontrakten, men sto det i den, hva de kalte den da? Den gule boken jeg ser den for meg. Ja, det ble jo kontrakt av det da, for så vidt. Og der sto det tiltørning ved fast fisk. Kom i den klassen der. Da var det å tørne til, og det var jeg glad til. Vi fanget jo godt, så jeg var mye på dekk, jobbet mye på dekk. Ja. Og Sturten, han var jækla grei, altså. Han skjønte jo det at jeg trivdes med det der. Og jeg var mer på dekk enn jeg var i bussa. Han greide byssa, og selvfølgelig, jeg kunne jo gjøre ting, om ikke annet så sto jeg mye til rors. Og da visste jo han at da gikk jo radiere med å få varen blåst opp, poppet med luft, flagget og sånt da. På grunn av at jeg sto til rors, dermed så ble det jo en mann, voksen mann på dekk. Og den voksne mannen på dekk, han da gjorde så at det her gikk radier, og mer penger tjente han jo selv, og hvis han tenkte penger. Men det var jo jaktinstinktet som var, og det var gøy. Ja. Å fanges val og mye val. Det var jækla spennende. Ja, det flate. Kan jeg tenke meg, altså. Når det gikk et sånn lyd, og nå huker han revet, det var altså, nå sikter han inn. Det betydde jo det. Ja. Han sikta inn. Nå huker han revet.
Og da var det stilt helt til det smalt, og så var det full fart i jobb. Alle mann på den barn for å få pumpa luft og få kveila line og greier. Jeg var med i bingen også, kveila line, og det var jaggu hardt det. Ja, det vet du jo også. Ja, det var hardt. Det skulle jo være. De var glad guttene at de fikk en sånn... Jeg var jo for så vidt gammel, jeg var jo 19 år, jeg hadde jo vært sjøs før, og det var jo... De messeguttene, de var i 19-20-årsalderen. Det var ikke 15 år, på grunn av krigen der. Så ble det etterslep. Mm. Med mange unge gutter som ville ut. Ja, ikke sant? Så det ble jo litt alder på messeguttene, da.